الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ينتهي معي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وعلى آلك وأصحابك يا نور Den الله. elskede profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam har sagt: Den som resiterer salavat på meg, den som resiterer drudship på meg en gang, vil Allah azza wa jal sende 10 velsignelser på ham. سبحان الله. Den som resiterer salavat på meg 10 ganger, vil Allah azza wa jal sende 100 velsignelser på ham. سبحان الله. Og den som resiterer 100 salavat på meg, vil Allah azza wa jal skrive mellom øynene hans at han er fri fra hykleri og ilden i Jahannam. سبحان Han الله. er plassert sammen med martyrer på dommens dag. سبحان Mine الله. kjære islamske brødre, vi bør også lage vanen av å resitere drode pak på profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam på daglig basis. Inshallah. Alhamdulillah, det å resitere salawat ala nabi på profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam, den har utrolig mange velsignelser og utrolig mange dokumenterte velsignelser. Alhamdulillah. Uten tvil. Uten tvil. سبحان الله. Så når vi skal reise til og fra et sted, når vi skal til og fra skolen, til og fra jobb, når vi jobber med lekser, når vi er på arbeid, når vi gjør husarbeid, når vi legger våre barn, når enn vi har fritid og ikke gjør noe og slapper av, les Drode Pak, mine kjære islamske brødre. En ting er at vi får ajr fordi vi leser Drode Pak, fordi det er en handling i seg selv. Men vi får også barakat, vi får også velsignelser i de arbeider vi gjør, i de tillatte handlingene vi gjør. Inshallah azza wa jal. Sallu ala al-habib. صلى الله تعالى على محمد صلى Sallallahu الله عليه alaihi wasallam. Mine kjære islamske brødre. Det var en tid når muslimer pleide å respektere hverandre. Det var en tid når muslimer pleide å vokte hverandres ære. Det var en tid når muslimer var speilbildet av gode manerer. Det var en tid når muslimer var levende eksempler på Aka sallallahu ta'ala alaihi wasallam sin velsignede sunnah. Det var en tid når barn og studenter ikke bare unngikk å se sine foreldre, sine lærere i øynene når de snakket med dem, men de var såpass sjenerte at de ikke snakket med dem i det hele tatt. Selv i deres fravær så pleide barn å opprettholde respekten for sine lærere og sine foreldre. Det var en tid når de små pleide å kalle de voksne med titler og ikke med navn. Det var en tid hvor respekten for Anbiya ikram alaihimus salatu wassalam, hvor respekten for Awliya ikram rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'in, hvor respekten for velsignede graver, hvor respekten for hellige bøker, hvor respekten for enhver hellig ting som hadde tilknytning til velsignede personligheter, at det ble viet stor oppmerksomhet. Men det er synd. I dag er det mangel på den type akhlaq. I dag er det mangel på den type respekt hos veldig mange av oss. Og kanskje er det dette som er grunnen til en negativ utvikling i våre manerer. Kanskje det er det som er årsaken til at vi i dag ikke opplever indre ro, mine kjære islamske brødre. Det er et arabisk uttrykk som sier, og oversettelsen av det er, ikke den som oppnår noe, oppnår det via respekt. Ma wasala, man wasala, illa bil hurmat. Og den som går glipp av noe, gjør det som følge av mangel på respekt. وَمَا سَقَطَ مَنْ سَقَطَ إِلَّا بِتَرْكِ الْحُرْمَةِ وَتَعْظِيم. Og på urdu har vi et tilsvarende uttrykk som heter ikke ba adab, ba nasib, og be adab, be nasib. Yani en som er vel-mannered, en som har gode manerer, han er heldig. Og en som ikke har gode manerer, en som har dårlige manerer, han er uheldig. Så temaet for dagens relativt korte norske beyan er respekt. Og siden vi er i maulid-samling, siden det er maulid-sesong, så skal vi ha fokus på respekt for profetene til Allah subhanahu wa ta'ala, alaihi salatu wassalam. Mine kjære islamske brødre. Etter Allah subhanahu wa ta'ala er det profetene alaihi salatu wassalam som har høyest rang, som har høyest rutba. Allah subhanahu wa ta'ala ke baad, Anbiya ikram alaihi salatu wassalam ka rutba sabse afzal og a'la hai. Og det å respektere dem er obligatorisk og viktig. Og selv det å utvise minste form for mangel på respekt overfor dem kan være kufr. Og ikke bare det, det kan være med på å rasere alle våre gode gjerninger og til og med føre til at vi mister vår iman. Bare se på eksempelet til shaitan. Shaitan var en jinn.
Shaitan var en jinn, men han var, til tross for det så var han muallimul malakut. Han var læreren til englene. Han pleide å presentere seg selv i hoffet til Allah Azza wa Jal sammen med englene, på grunn av sin tusenvis av ibadat og riyazat. Han hadde gjort tilbedelse i tusener av år, men så var han ulydig overfor Allah Azza wa Jal, og så fornærmet han en av profetene til Allah Azza wa Jal, og det gjorde at han nå er mal'un for evig alltid. Han er en som har gjort seg fortjent til lærna for evig alltid. Han har gjort seg fortjent for illen i helvete for evig alltid, mine kjære islamske brødre. Og på samme måte som det å ikke respektere kan føre til at man mister sin tro, så har vi eksempler hvor det å respektere en nabi har gjort at ikke troende har fått velsignelsen av iman. Subhanallah. Et slik eksempel finner vi Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam sin sira. Da Allah Azza wa Jal ga Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam han ga en hukam om å gi dawa til Fir'aun. Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam gikk til Fir'aun, ga han dawa, og Fir'aun nektet. I stedet inviterte han Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam til kamp. Han samlet alle sine magikere som skulle kjempe mot Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Disse magikerne, når de var samlet, alle verdens beste magikere var samlet på palasset, på fortet til Fir'aun. Og før kampen skulle starte, så spurte magikerne: Ja, Musa, er det du eller vi som skal kaste stokken først? De spurte det til respekt for en nabi av Allah. De ville ikke starte før de hadde tillatelse fra en profet av Allah Azza wa Jal. Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam sa til magikerne: Dere kaster først. De kastet sine stokker, som alle forvandlet seg til pytonslanger. Og bakken føltes fullt av pytonslanger. Deretter kastet Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam sin asai mubaraka, sin velsignede stokk, og den ble til en stor, svær pytonslange som svelget en etter en av alle de pytonslangene til disse magikerne. Og deretter tok Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam tak i denne pytonslangen, som igjen forvandlet seg til hans asai mubarak, til hans velsignede stokk. Da magikerne så dette, ble de imponert og rørt, og de bøyde seg i sajda og sa: Amanna bi rabbil alamin. Yani, vi tror på han som er rabb av alle verdener. Mine kjære islamske brødre, så dere hvordan ikke-troende ble velsignet med iman som følge av at de respekterte en hellig profet. Tenk da hvilken velsignelse en som utviser respekt overfor den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam vil få. La oss høre et eksempel på det også, og et eksempel på det fra Bani Israel det også, fra Umma til Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam. Sayyidina Wahab bin Munabba rahmatullahi ta'ala alayhi sier at blant folket av Israel var det en person som het Mistah. Han hadde vært ulydig overfor Allah Azza wa Jal i 200 år. Ulydig overfor Allah Azza wa Jal, naforman overfor Allah Azza wa Jal i 200 år. Da han døde, dro Bani Israel han fra føttene og kastet han i en søppeldynge. Allah Azza wa Jal sendte en wahi, en åpenbaring til Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam, og ba han om å gjøre salatul janaza for ham, om å forrette begravelsesbønn for ham. Sayyidina Musa ala nabiyina alayhi salatu wassalam sa: Ja, Allah Azza wa Jal, folket av Israel, Bani Israel sier at dette var en person som var ulydig overfor deg i 200 år. Allah Azza wa Jal sa: Ja, han var slik, men når han åpnet Toraen og kom over navnet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pleide han å kysse det og gni det over sine øyne og resitere salawat. Og så følge av denne handlingen har jeg tilgitt hans synder og giftet ham med 70 jomfruer fra Jannah. Subhanallah. Subhanallah. Sallu ala al-habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mine kjære islamske brødre, tenk dere, en fyr fra Bani Israel hadde syndet i 200 år, men han ble tilgitt fordi han kysset navnet til Muhammad sallallahu alaihi wasallam og leste salawat når han kom over navnet i Toraen. Hva med oss som faktisk er en del av ummet Muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam? Hvis vi ikke bare respekterer hans navn, men også alle andre ting som har tilknytning til den hellige profeten sallallahu alaihi wasallam, hvilke velsignelser venter ikke oss da? Imam al-Mufassirin, Hazrat Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala an, han sier at i starten pleide vi å kalle Aka sallallahu ta'ala alaihi wasallam ved å si: Ja Muhammad, ja Abul Qasim. Aka alaihi salatu wasallam en sønn het Qasim radiyallahu ta'ala an, og i den forbindelse så hadde hans kunia Ja Abul Qasim.
Så Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu ta'ala han sier at vi pleide å si ja Muhammad, ja Qasim. Men etter at Allah Azza wa Jal forbød oss å kalle ham på en vanlig måte, begynte vi å si ja Nabi Allah, ja Rasulallah. या रसूल अल्लाह के नारे से हमको प्यार है, जिसने ये नारा लगाया उसका बेड़ा पार है। नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह. Mine kjære islamske brødre, tenk litt etter. Respekt for den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam er så viktig at Allah Azza wa Jal ikke liker at hans kjære profet sallallahu ta'ala alaihi wasallam blir kalt på samme måte som oss alle andre. Allah. Og vi må huske at respekten for profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam ikke er begrenset til hans velsignede liv her i verden, men er gjeldende for evig alltid. Hazrat Allama Ismail Haqqi rahmatullahi ta'ala alaihi sier at respekt og ærbødighet for den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam er nødvendig og obligatorisk i enhver situasjon. Subhanallah. Respekt og ærbødighet for den hellige profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam er nødvendig og obligatorisk i enhver situasjon. Subhanallah. Dette fordi jo mer respekt som plantes i våre hjerter, desto større nord, desto større lys vil det bringe i vår iman. Subhanallah. Jeg sier det en gang til. Jo mer respekt som plantes i våre hjerter, desto større nord, desto større lys vil det bringe i vår iman, i vår tro. Subhanallah. Og Ala Hazrat Imam Ishq Muhabbat sier, हाक होकर इश्क में आराम से सोना मिला जान की अक्सर है उल्फत रसूल अल्लाह की सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु ta'ala ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mine kjære og elskede islamske brødre, gjennom biografiene til våre fromme forfedre kan vi lese det ene eksempelet etter det andre på hvordan de strevde etter å nettopp handle på dette her med ta'zim av Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam og ta'zim av Anbiya ikram alaihi salatu wassalam. Så vi skal høre på et eksempel før vi runder av dagens beyan. Sultan Mahmud Ghaznavi rahmatullahi ta'ala alaihi var en stor lagd, i tillegg til at han var konge i Ghaznavi-dynastiet. Han var pliktoppfyllende når det gjaldt salah og faste, og pleide å resitere den hellige Koran regelmessig. I tillegg til å være kjent for at han var modig, var han også en sann elsker av profeten sallallahu ta'ala alaihi wasallam. En av tjenerne hans het Ayyar, og han hadde en sønn, denne tjeneren hadde en sønn som het Muhammad. Så sultan Mahmud Ghaznavi rahmatullahi ta'ala alaihi pleide alltid å kalle på denne sønnen med navn. En dag gjorde han ikke det, og denne tjeneren, han ble litt bekymret. Han mistenkte at kanskje i dag er sultan rahmatullahi ta'ala alaihi sint, så han spurte denne kongen, sultan Mahmud Ghaznavi rahmatullahi ta'ala alaihi, om ikke sønnen hadde gjort noe feil, siden han ikke ble kalt med det navnet han vanligvis ble tilkalt med. Så sultan Mahmud Ghaznavi rahmatullahi ta'ala alaihi sa, hør nøye etter, til respekt for navnet Muhammad sier jeg aldri navnet Muhammad uten å være i tilstand av wuzu. Og siden jeg ikke hadde wuzu på det tidspunktet, så fant jeg ikke det riktig å uttale det med Muhammad-navnet. Derfor sa jeg ja Ibn Ayyar. Subhanallah. Mine kjære islamske brødre, i vår religion har respekt, i vår religion har ta'zim en veldig sentral og viktig rolle. Og det være seg å respektere velsignede personligheter, det være seg å respektere hellige steder, det være seg å respektere hellige ting med tilknytning til velsignede personligheter. Og i dag føles det dessverre ut som at vi kanskje ikke vier nok oppmerksomhet til det. Det var tider, mine kjære islamske brødre, det var tider. Imam Bukhari, når han skulle berette en hadis, han pleide å ta en ghusl, han pleide å ta på seg nye klær, han pleide å ta på seg parfyme før han fortalte på denne hadisen. Og i dag så finner vi situasjonen, jeg har selv sett det med mine øyne, dere kanskje observerte dere også, vi ligger med beina slengt og resiterer Koranen Majid. Yani, jeg skal ikke ta noe fatwa på det, jeg vet ikke hva reglene er for det her, men det høres i hvert fall ikke ut som riktig adab. Så det respekt bringer med seg mange velsignelser. Alhamdulillah. Ba adab, ba nasib, og be adab, be nasib. Og det vi tilegner oss, det er på grunn av respekt, og det vi kanskje ikke går glipp av, det er på grunn av mangel på respekt. Så vi må, dagens budskap er at vi må prøve å innprente respekt, ta'zim, inn i våre hverdagsliv, inshallah. Både for personligheter i islam, men også for hellige ting, hellige bøker, og ting som har tilknytning til velsignede personligheter i islam.
Og det vi inshallah gjør det, hvis vi gjør det, så blir det enklere å smitte det opp på vår neste generasjon, inshallah. Den lille respekten vi har, er det vi har fått fra våre foreldre. Vi har sett dem kysse Koranen før de åpnet og leste. Det gjør vi også, alhamdulillah. Så hvis vi gjør det fortsatt, så vil våre barn gjøre det også, inshallah. Så måtte Allah gi oss tawfiq til å gjøre ta'zim av Anbiya Karam, av alle hellige ting i din islam. Måtte Allah gi oss tawfiq til å lære noe fra dagens beyan. Husk det slik at vi kan lære det til andre islamske brødre. De som ikke har fått være her i dagens ijtima, måtte Allah tilgi eventuelle feil i dagens beyan. Amin. Bijahil nabiyil amin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa ma alayna illa al-balagh al-mubin. Subhanallah.